Hockeystudio. I dag så det serieåpning som vi nevnte. Sparta tar imot Stjernen som de har gjort mange ganger før i serieåpningen. Og dette kan bli en skikkelig tøff batalje på isen. Ja, det tror jeg. Det blir en tøff åpningskamp. De lengter nå til å komme i gang begge lag, tror jeg. Og jeg tror vi får se en tett og jevn kamp. Små marginer som vil avgjøre, men jeg tror keeperne kan bli avgjørende. Sparta har en bra keeperduo i Smongs og Skrøder. Samtidig som jeg tror det defensive. Sparta veldig god defensivt. Mens Stjernen har vel vært litt mer rufsete i den delen av spillet. Samtidig som Stjernen kanskje har litt mer kreative og offensive spillere enn det Sparta har per i dag. Så det skal bli spennende å se hvordan den defensive organiseringen til Sparta fungerer. Og om Stjernen klarer å sette trøkk på Sparta, for å si det sånn, om de klarer å få Sparta i ubalanse. For det ikke noen tvil om at den sesongen Sparta gjorde siste år var en veldig bra sesong. Og der kom Henrik Smongs inn i bildet. Han vant vel masse kamper for Sparta, men han på jobb. Det er klart at det var en trygghet for laget, og de fikk da inn et veldig godt og trygt defensivt spill. Og det å håpe det at de kan utvikle det offensive, at den trygge defensiven kan gjøre åpningen her offensivt, at den våger å gå litt flere angrep og skape mer trøkk på motstanderen også. Det håper vi. Vi skal komme tilbake til Sparta, Bjørn Freddy. Vi skal ta Stjernen. Geir Myhre uttalte at Stjernen et nærmere bondelag i år enn et topplag. Er ikke noe gunstig han trener å gå ut med en slik kommentar i media før en serieåpning? Nei, nå skal ikke jeg kommentere det Myhre sier, men jeg vil si at Stjernen har veldig god offensivt. Bra offensivt spillere med Tommy Kivia, som de har fått som en forsterkning, som har skårt mye mål i den klubben han har vært i. Men det klart, de har nok en del å jobbe med i den defensive organiseringen. Men jeg tror på sikt så tror jeg Stjernen på rett vei. De trener bra, og når Kimmo Kytelakso kan komme opp på det nivå han var for to sesonger siden. Så tror jeg synes vi skal regne med Stjernen blant de 3-4-5 første, det tror jeg. Stjernen har også forsterket på bekksiden. Du nevnte Tommy Kivia og Pierre Lundell. Vil vel bli en profil i årets Stjernelag og en viktig spiller for Stjernen i det defensive? Ja, utifra de kvalitetene han har og den lista over klubber og sånn han har spilt i, så bør det være en utrolig bra forsterkning for Stjernen. Og det er noe å bygge rundt både i det offensive når det gjelder powerplay og sånne ting, og han er sikkert god i egen zone med å ta ut folk og vinne pøkke gunstig og starte spillet og alt det der. Så det blir en bra forsterkning, helt klart. Myhre vil ha flere spillere. Andrej Steiner på vei til Stjernen, en offensiv senter. Myhre savner litt mer spillere i powerplay, men Stjernen har vel nok spillere likevel til å spille bra powerplay? Ja, jeg tror Stjernen på sikt, de får trene bra nå utover og unngå skader. Men det klart, de har en forholdsvis tynn stall. Det ikke mye skader som skal til før de litt ute å kjøre. Så jeg tror en og to forsterkninger, det helt sikkert å ønske. Og det vel det Myhre vil også, få en bredere stall, slik at han kan matche flere spillere i de ulike rollene. Sparta har også hentet nye spillere. Mistet Jonas Andersen. Hva vil det bety for Sparta? Det klart, det betyr en del for offensive. Jonas var en spiller som kunne bryte mønstre. Kvikk, rask, utfordret mye, bra skudd. Så det en vanskelig å fylle den rollen der, eller erstatte han, men samtidig så var det riktig å la Jonas gå. Han trengte nye utfordringer, og de nye spillere Sparta har fått, litt vanskelig å si gjennom, men det klart det spillere med gode basiskvaliteter. Mer bredde? Ja, de har fått en bredere stall, synes jeg, samtidig som de har mistet mye av den kreativiteten Jonas sto for. Så vil jeg si Sparta har fått en bredere stall, men savner kanskje den utfordrende delen som Jonas sto for. Per Kristian Knoll har jo operert menisken og er tilbake her i dag. Det vil bli en viktig spiller for Sparta også dette året. Ja, det klart. Pekka har vært med i mange år nå. Så som jeg ser Pekka, så er han kanskje en av de smarteste, mest tenkende hockeyspillene vi har i Norge i dag. Gjør alltid det rette valget. Men det klart, nå har han vært skadet lenge nå med menisk og sånne ting, så jeg tror ikke vi skal forvente for mye av Pekka i dag i det offensive spillet, men hvis du følger med Pekka, men jeg gjør både med og uten puck, så er det ikke mange feil han gjør i løpet av match, så det klart at han en utrolig viktig spiller for Sparta. Jon Bergman har kommet til Sparta, ser litt rufset ut i utseendemessig på isen, men det vil si jo ingen rolle. Han gjorde en fantastisk kamp, synes jeg, mot Vålerenga i oppkjøringen, og han vil bli en liten publikumsfavoritt her i Sparta Amfi. Han en sånn type spiller som kan gjøre det uventet, og kan utfordre og skape noe foran motstanders mål. Så vi får bare vente og se om han kan slå ut i full blomst. Det har vel vært litt sånn trøgt for han helt i begynnelsen her, men som du sier nå på slutten så har han kommet mer og mer, så det blir også en viktig spiller for Sparta hvis han kan fortsette der han slapp mot Vålerenga. Det nærmer seg kampstart her. Du har vært med på dette her mange ganger, Bjørn Freddy, og det er slike oppgjør vi liker å se på. Det er klart at det er det jeg som har hockey. Mye folk på tribunen, trøkk, stemning. Det blir liksom litt mer nerve og litt mer temperatur.
Så jeg tror det to spente lag som venter på å komme ut. Så det bare å sette seg tilbake I stolen og nyte. Det blir mye, mye kamp, men sånn alltid I starten på sesongen. Så den som mest vilje går inn på mål, tar noen smeller. Sånne viktige ingredienser I hockey, dem tror jeg nærmest å vinne kampen her. Sjur-Robert Nilsen har vært ute I Fredrikstad Blad I dag og sagt at Stjernen kan forvente seg møkka hockey. Hva tror du han legger I det? Nei, Sjur mener nok det at de et fysisk sterkt lag. Jeg vet at Sparta har trent bra. Det har de gjort hele tiden under Sjur. Og da vil de også spille på den måten. Spille fysisk tøft, legge mye dypt inn på Stjernens bekke her. Forsøke der og skape trøkk utifra at de dumper mye pøkk. Så jeg tror også Stjernen skal forvente at Sparta vil spille en tung hockey. Det blir ikke noe finlir, men en tung hockey som forhåpentligvis at Sparta kan resultere I en del sjanse fra rundvanten og inn. Det jo dette vi har trenet for I hele sommer. Ja, ikke bare det, men altså, det jo mye, det viktig å få fram hva man god på, hva man eventuelt dårlig på, for da det lettere å jobbe videre. Det blir litt mer kjøtt på det, og det jeg synes jeg deilig. Du har vært ute I media også og sagt at ikke Stjernen blir et topplag. Hva legger du I det? Vi har manglet bredden I stallen vår til blant annet å kunne spille med fire rekker, og det en nødvendighet I dag. Altså, alle lag har med respekt for seg selv fire rekker å kunne stable på beina. Vi har hatt litt ujevn kvalitet på bekkene, og vi har et spørsmålstegn ved keepera våre. Så det klart vi har mange ubesvarte svar, men hvis alt mot formodning blir bra, så kan vi bli veldig gode, for vi har vært gode. Men totalt sett så vet man jo det, altså med belastning over tid, så blir man avslørt der man dårlig også. Men det blir spennende, og vi skal gjøre vårt til å være gode. En viktig spiller for deg denne sesongen, Per Lundell, har slitt med skade. Hvordan ser det ut for dagens kamp? Nei, han har en svær stein I skoen, og den har vi ikke fått ut. Så han går med den I skoen enda, så han har vondt, men han vil prøve, og det gledelig. Det en flott fyr, en bra spiller, og det en spiller vi trenger. Det artig dette her med slike kamper som Spartas gjerne fin ramme rundt matchene og ja, høy partyfaktor på isen. Ja, det blir både det ene og det andre her, regner jeg med. Det åpningsmatch, og det jo spesielt. Det et lokaldarby I Østfold, det spesielt. Og som regel, I hvert fall det jeg har vært med på både som spiller og trener, så at det bra temperatur både på tribunen og på banen. Så det interessant, og det hyggelig. Hva vet du om Sparta? Nei, det ganske mye egentlig. Bra keepere, bra bekker, stram defensiv organisering, litt kjedelig å spille mot, kanskje, litt tung å spille mot, men en utfordring. Powerplay kan bli en viktig faktor I denne matchen? Som I alle andre kamper. Powerplay, altså, spille undertall, spille overtall som regel avgjørende I tette kamper, så hvis vi tror eller ser at det blir en tett kamp, så vil det være med på å avgjøre. Hvordan følelsen din før kampen? Nej, som jeg sier, en stor forventning, altså glede, jeg glad for å få lov å komme I gang og få litt mer å jobbe med. For uansett om vi vinner eller taper, så får man mer å jobbe med. Sjur-Robert Nilsen, Geir Myhre mener at det blir et tøft oppgjør dette her. Ja, det tror jeg. Det helt åpent og et første match I serien og et lokalderby, det vet aldri hvordan det skal gå. Og sånn har det alltid vært her. Laget på papiret, hvordan det ser ut, og skader og sånn, det underordnet betydning. Det de som utpå her, og tre, det kommer til å bli tøffe 3x20 minutter. Du har vært ute I dagens utgave av Fredrikstad Blad og kalt at Stjernen kan forvente seg møkka hockey. Hva legger du I det? Nei, møkka hockey fysisk hockey, når det på plass for å gjøre det. Ikke noe sånn idiotisk, for vi har ikke råd til mye utvisninger her. Og det jeg tror kanskje nøkkelen I matchen her, de som holder huet litt mest kaldt. Ikke dra på seg dumme utvisninger, ikke bli ertet opp av motstanderen, ikke ta de unødvendige høye albuene, slashingene, så klarer vi å holde huet kaldt, skal vi kjøre på, takle og smelle når det rom for det, men vi skal holde oss innenfor rimelighetens grenser. Jeg så dere siste kampen mot Vålerenga I oppkjøringen, og der gjorde dere en bra match, kompakte og veldig bra hjemover på banen. Ja, og det synes jeg... Vi har vært nå ganske lenge. Vi hadde I fjordesesongen som vi jobbet I et trygt og bra defensivt spill. Spesielt da når vi ikke har pekken, men vi skal våge å ligge på. Det synes jeg også vi har visst til tider veldig bra. Så situasjonen må bestemme litt mer hva vi skal gjøre. Om vi skal gå frem og forsøke. Hvis vi har sjanse til det, da må vi forsøke med mer enn en. Ikke sant? Situasjonen borte at du kan bli spilt bort? Hvorfor da gå bort og skal si, kalle miste folk I angrepssona? Og stjerne kan spørre oss, det blir unødvendig. Da skal vi ha tight hjemover og veldig aktiv I skjøytegang I styrspillet I midtsona og vinne pøkken der og snu raskt på stjernen. Henrik Smongs og Kim og Kytolakse kan bli to veldig viktige brikker her, og vi vet at Henrik Smongs kanskje det beste keeperen I ligaen akkurat nå. Ja, I fjordesesongen så var vel
Henrik Smångs kanskje det, ja. Og, men det har vært en ny sesong og nye tap, og det klart, jeg tror keeperkampen her da, vil nok være en av de avgjørende bitene, ja. Ja, det var begge lands trenere, og nå skal vi gjøre klart til den første perioden, og Bjørn Freddy. Nå nærmer det seg. Viktig start på kampen for begge lag, at ikke man kommer bakpå. Ja, det klart at det viktig. Det viktig å unngå utvisninger. Det viktig å komme godt I gang og få trygghet I spillet. Det helt klart, og det som jeg sa tidligere, at jeg tror ikke vi skal forvente noe finspill her I dag. Det tidlig på sesongen. Det trenerne føler vel kanskje at de skulle hatt en uke eller to til og fått slippe på en del sånne små detaljer. Men som jeg sier, vilje mye I hockey. Vilje og entusiasme. Så det laget som viser mest vilje og entusiasme kommer godt I gang. Og få styre matchen litt. De får nok en liten fordel her, men det som jeg sa tidligere, det små marginer som vil avgjøre her. Det blir en tett og jevn match med få mål, tror jeg. Så et mål overvekt en eller annen vei,